Føler ikke du at det er litt tungt når du skriver en kronikk i Aftenposten på basis av innvandringsregnskapen til SSB, og så kommer den forskeren som har gjennomført den og sier at du har brukt den feil? For å si det sånn, Jon, er det noen som har tatt feil gjennom årene, så er det SSB. Er det ikke ille at du bruker innvandringsregnskapen feil? Du sier at en innvandrer fra Somalia utløser 9,1 millioner i kostnader. Den personen koster det. Men dette er et regnskap gjennom tre generasjoner på basis av mange mennesker, et helt familietre. Kan ikke du få folk til å dobbeltsjekke tallene dine da? Jeg har tenkt på en ting. Jeg kunne tenke meg, alt jeg skriver fra nå av, vil du kvalitetssikre det for meg? Da blir det jo perfekt. Ja, alt kommer til å bli... Innrømmer du nå at du har brukt tall feil? Altså, jeg vil anta at i løpet av 20 år så har jeg gjort noen feil i livet mitt. Og hvis jeg gjør en feil, så har jeg ingen problem med å legge meg flat og si beklager. Da har vi Fjordmann, ikke sant? Ja. Du sier du har møtt han en gang, i 2003 eller i 2005. 2005. Men i 2006 så stilte du opp sammen med han og personen bak denne konspirasjonsteorien, Batlior. Fjordmann går inn for å fjerne alle muslimer fra Europas overflate. Det samme gjør Batlior. Fjordmann går videre inn for at vi hele tiden må straffe araberne militært for å holde dem nede. Han oppmuntrer til at alle i Europa, sivile, skal væpne seg i kampen mot islam. Og så stiller du opp sammen med han og Batlior i et stort amerikansk magasin. Ah, det er der du skal nå. Ok. Ja, jeg ble intervjuet selvstendig i et amerikansk magasin. Det står jeg for. Fjordmann, han er helt uinteressant for meg. Jeg har aldri vært interessert i han. Jeg har aldri lest en hel tekst av han. Så hvorfor skal vi sitte her og diskutere Fordi jeg lurer på dømmekraften din. Når du stiller opp med personer som langt på vei er fascister, som tar til ordet for væpning, som vil deportere alle muslimer, så må jo du forstå at det gjør noe med din egen integritet og din egen troverdighet, Hege. Ja, nei, det er godt mulig du har rett, men jeg stilte opp i et amerikansk magasin hvor jeg ble internettintervjuet, helt selvstendig, og jeg formidlet mine tanker. Men så nå der... synes jeg du... Hva er det du vil? Okay, hvor vil du nå, Jon Hustad? Jeg vil vise deg at du må reflektere mye mer over hva du står i terrenget, og hva du ønsker å oppnå, og hva slags selskap du vil være i. Jon, jeg må jo spørre deg en ting. Du blir jo sett på som en som er minst like kritisk til innvandring og islam. Hvorfor er det greit for deg å sitte dag inn og dag ut og kritisere innvandrere og muslimer og ikke for Hege Storhaug? Jeg er jo ikke innvandringskritisk per se. Jeg er jo en gjerrig sunnmøring. Jeg regner på stat, eller jeg regner på jernbane, og jeg regner på innvandrere. Hvis det ikke lønner seg, så er jeg imot det. Hadde innvandringen til Norge vært lønnsom, og det er den virkelig ikke, så hadde jeg vært for mer innvandring. Men jeg prøver ikke å dra mer ut av tallene enn det som er i kildene. Jeg har vært i kontakt med noen av de innvandrerkvinner som har jobbet med deg. Vi snakker her om unge kvinner som i sin tid brøt ut av sine familier, blant annet på grunn av tvangsekteskap, omskjæring. Mm. Altså kvinner som var i en sårbar situasjon. Mm. La oss se hva en av dem sa til meg på telefon i går, og vi kan få det opp for seerne våre også. Her sier en av dem, og jeg har anonymisert henne, Hege er imot islam og bruker de hun må i kampen mot islam. Vi ville bare hjelpe andre jenter i en vanskelig situasjon, men hun ville bare bruke oss. Jeg følte meg utnyttet. Det er ganske sterkt. Ja. Det er ikke det beste jeg har sett. Ja. Er du så opptatt av kampen mot islam at du er villig til å offre sårbare mennesker og bruke dem som brikker i din kamp? Nei, det er spørsmålet. Tvert om så har jeg vel faktisk avvist en del som har ønsket å stå frem i norske medier, og jeg har advart dem og sagt at jeg vil ikke anbefale det, for dette er en veldig belastning. Du er brennende opptatt av islam, Hege. Du har sagt blant annet nylig, for å ta et ferskt eksempel, at moskéer må stenges fordi de driver med rekruttering av fremmedkrigere. Hvor får du det fra? Det jeg har sagt er det at jeg synes... Jeg siterer deg nå. Ja, at ikke vi skal finansiere. Altså Dagbladet løvrei en titel der. Det er mitt poeng, at jeg synes ikke vi skal finansiere krefter på innsiden av sunni- og shia-moskéer
som jobber for å avvikle det frie demokratiet. La oss se hva PST sier om rekruttering av fremmedkrigere her i Norge. Vi kan få opp en plakat for seerne her. Det er det ingenting. Det er ingenting som tilsier at folk radikaliseres i moskeene. Det er ikke der fremmedkrigere rekrutteres. Ja. Hege Storhaug, vet du noe som landets sikkerhetstjeneste ikke har fått med seg? Altså, jeg leser om dette internasjonalt i Europa. Og... Vi snakker om Norge nå. Ja, ok, la oss snakke om Norge. Nei, det er godt mulig at PST vet noe ikke jeg vet, men jeg har tross alt følt meg ganske bra. Og det interessante, synes jeg, og som jeg synes PST... Men tar PST feil? Nei, vent litt. Det som er interessant er det at enhver jihadist som er kjent i Norge har hatt tilhørighet i en eller annen moské. Det burde bekymre oss.